Det finnes bakgården med sykler som står ute i regnet. Diamant, DBS, svitun, støtta opp mot gjære, stolpar, husvegger. Sykler i Nordbyen, farmannsveien, som sakte tæres opp av rust i gårdsplasser med mørkt regn om nettene. Gamle hus her, med eldre kvinner som går steile trapper, tett i tett med snorer fulle av strømper, laken, underbukser, som vær tekne vekk i all hast når regnet brått høljer ned. Om morgonene er det tid for deg grå, litt kromme menn, med matpakker i de slitte lommene, børster vattnet av sete gjennomtrukne av regn. Sett seg forsiktig, trør prøvende gjennom søler, våt asfalt. Hjula er i gang, syklene går. Mot Kalnes mekaniske, Nasko, farmann fabrikker, høge heisekraner, samleband, djupe grøfter, lastebiler. Fra alle kanter, våte sykler med grå litt kromme menn på veg. I en ganske jamn rytme.